tar vi notat 10, som går på egentlig å samle trådene litt fra regresjonsanalyse, og så se litt på noen temaer som knyttet til det, egentlig litt sånn løst. Så det vi har gjort fram til, eller opp til nå, det jo å bruke regresjonsmodeller. Det et verktøy for å studere sammenhenger mellom variable, som vi typisk kaller y på den ene side, og x. Og ja, vi har vår lineære modell. Vi skriver beta x plus e, det en lineær modell med feilledd, så den forklarer på en måte en lineær, y en lineær funksjon av x, og så pluss noe som ukontrollerbart, en sånn random ledd her. Så vi har sett mest på den modellen her, gått litt nøye inn på den, og så har vi kikket veldig forsiktig på det vi kaller for multiple modeller, det vil si hvor du har y lik alfa pluss hvis det to variabler, så ser den sånn ut, og så kan det også være flere enn to. Men i hovedsak så det denne her vi har jobbet med som blir viktigst for oss. Vi har sett på at dette liksom den teoretiske modellen, og så har vi jobbet oss gjennom gitt et datasett som med punkter x og y sånn her. Vi sett på akkurat hvordan vi estimerer den beste estimerte linja, det vil si hvordan vi estimerer koeffisientene i modellen her. Så dette da et fisker vi med oss mikrofonen litt. Spredningsplott med regresjonslinje, det akkurat det vi ser her sånn. Og så har vi kikket på litt noe vi kalte for modellens forklaringsstyrke, det vi kalte for R-square. Den var definert ved hjelp av noen sånne kvadratsummer. Som dette her. Og så husker vi kanskje at den summen her var litt viktig, det var det vi kalte for kvadratsum, square sum of error. Det var summen av kvadratene av, ja, hva skal vi kalle dem? EI i A-en. Og EI, det da disse avvikene som du ser mellom den estimerte linja og det faktiske observasjonen. Så her sitter en XI og en y i observasjon, og disse avvikene her sånn, de viktige. Fordi det sier hvor mye tilfeldighet vi må liksom bake inn i modellen. Og så var vi interessert når vi nå har en estimert modell, la oss si a pluss bx. Det betyr at a og b konkrete tallfestede estimater for koeffisienten her sånn. Så vil vi jo gjerne bruke den til å lage prediksjoner. Så betyr at vi tar en eller annen x-verdi, og så har vi vår linje her sånn, og da på en måte den eneste naturlige prediksjonsverdien, det å sette inn x-stjerne i linja, og så se hva du får der sånn. Og så det som dette kan jo hvem som helst gjøre, men litt mer avansert, så vi interessert i feilmarginer i sånne prediksjoner. Og da var det noen litt kompliserte formler med noen kvadratrøtter og noen ting. Men vi hadde også en sånn quick rule, hvis dere husker. Som vi sier, bare ta 2 ganger s, hvor s estimatet på sigma, altså
standardavviket til feilledd her. Så det var det som var sånn cirka SSE delt på n minus 2. Ja. Så alt dette var vi gjennom. Og så var det en tema som gikk på, vi kan gjerne bare holde oss til den her enkle modellen med en x-variabel. En annen ting som er viktig, det er jo hvis du estimerer betaen her sånn, så får du et punktestimat, altså et eller annet tall. Men det vi er interessert i statistikk, det er som regel også å si noe om usikkerheten i et sånt estimat. Så for boligpriser for eksempel, så var jo betaen her, den beskriver egentlig den virkelige kvadratmeterprisen, og med et datasett så kan du estimere den, men det er da interessant å se hvor store feilmarginer trenger du. Så vi hadde noen formler for det, jeg skal ikke dra opp de formlene her nå, men du får estimatet, også pluss minus en eller annen margin. Som avhenger av om du vil ha 90% eller 95% og så videre. Og så så vi litt på tester for koeffisientene. Tester. For, la oss si, beta-parameter. Da var det en sånn standardtest som vi hvor H0 sier rett og slett at beta er lik 0. Og den vil vi alltid prøve å teste, fordi beta lik 0 betyr tull. Det betyr at vi ikke har noen lineære avhengighet i deltatt. Hvis du setter beta lik 0 her, så forsvinner jo hele x-avhengigheten. Så den bør forkastes. Det er standardtest. Og så hadde vi en litt mer generell test. Noen ganger, la oss si at beta er en kvadratmeterpris. Du vil teste en hypotese at den er for eksempel 10.000 mot, eller la oss si 20.000 for å være mer realistisk. Mot et alternativ som sier at den faktisk er lavere enn 20.000. Så vi hadde noen metoder for å teste sånne ting, og da snakker vi litt avanserte regresjonsbruk faktisk. Så her i den lista som står her, så er det ganske mange ting å spørre om på en eksamen for eksempel, og noe av det er ganske lett, og noe av det kan bli ganske avansert, så her står det egentlig oppsummert kanskje 3-4 forelesningstimer egentlig som vi har vært gjennom. Ja, 4 sikkert. Så dette her er faktisk ganske mye stoff som står her. Sånn. Ja, så har vi sett på, lagt litt vekt på praktisk bruk av Excel da, for regresjonsanalyse. Så vi har lært ja, hvordan vi gjør en analyse, men primært da å forstå hva Excel faktisk forsøker å fortelle oss når den gir oss en regresjonsutskrift. Hva er, hvor finner vi beta, eller b-estimatene, hvor finner vi s, hvor finner vi r-square og så videre, og hvordan tolker vi de forskjellige tallene. Så det er i store og hele det vi, som er liksom kjernestoffet for regresjon. Så skal vi ta i dag, og så går det litt grann i noen forskjellige retninger, og bare se litt kanskje veien videre og sånt med i forhold til regresjon. Så, ja. Man skal være litt sånn forsiktig med å si at ting ikke er eksamensrelevant og sånt, for da særlig 2 uker før eksamen, så
har det en viss effekt på folk stort sett. Men I hvert fall de temaene som kommer på slutten I dag, det står det da bare til orientering, og det mener jeg seriøst, så at jeg ikke skal spørre om noe sånt på eksamen. Ja. Dette her da et tema som, ja, I hvert fall en, noen tanker som vi kan ta med oss. Denne går på først dette med årsakssammenheng. Og dette her gjelder I veldig mye av statistikk. Vi ser på en måte etter statistiske sammenhenger. Og regresjon for eksempel, den gir en mulighet som vi har sett til å analysere sammenheng mellom variable x og y. Og da snakker vi om egentlig en form for korrelasjon kanskje. Så du kan finne en sterk statistisk sammenheng mellom x og y ved hjelp av regresjonsanalyse. Men det ikke nødvendigvis det samme som at det en årsak, altså at x årsaken til at y varierer på en måte. Så ofte så det underliggende skjulte variabler, som vi kaller det, som påvirker både en x og en y, sånn at X og Y varierer sammen. De går opp og sammen, eller kan være negativt korrelert. Når den ene går opp, så går den andre ned, og så videre. Men det trenger ikke nødvendigvis være en direkte påvirkning. Her. Så bare for å ta et eksempel, hvis vi ser på månedlig aksjekurs X, for kanskje, Yara. Kjenner Yara, store gjødselkompaniet. Så det aksjekurs. La oss si at vi måler det hver slutten av hver måned, kaller det for XI. Og YI tilsvarende for Statoil. Så hvis vi ser på disse her, la oss si, I en sånn normal markedssituasjon, uten at det noen sånne store globale konjunkturendringer og sånt, så det kanskje rimelig å tro at du kan finne en negativ korrelasjon mellom disse her sånn. Så nå skal vi prøve å se hvordan vi kan tenke oss at det kan skje, uten at det en på en måte direkte årsakssammenheng mellom disse to variablene. Så hvis du ser på disse to selskapene, så det jo inntektene, eller egentlig fortjenesten, som vil reflekteres I aksjekursene. Så aksjekursen på en måte markedets forventning om fremtidig avkastning eller fortjeneste I selskapet. Så en grunn til at man kan mistenke en negativ korrelasjon sånn, det at begge disse kursene sånn, de sensitive til gasspriser, men de vil være det I motsatt retning på en måte. Så hvis du ser på Statoil, så selger jo de gass og olje selvfølgelig. Så de har gasspris på inntektssiden. Den vil påvirke inntektene til Statoil, mens det ligger på kostnadssiden hos Yara. Så la oss tegne noen figurer. Ja. Vi tegner. Vi har bare sett for et sånt scenario nå. Med Oi.
økte gasspriser. Så la oss se hva som vil kunne skje for disse to selskapene før og etter. Så la oss se på Yara først. Kort. Ja, tegner sånn. Og så tegner jeg inntekter her sånn. Og så tegner jeg kostnader her, og så sier jeg at dette her før før gassprisen øker, og så kommer det en periode hvor gassprisen går opp noen 10-15-20% eller noe sånt. Og så ser vi hva skjer da etter. La oss si at dette en prognose, eller markedsprognose da. For I og K, inntekt og kostnad. Da kan vi samtidig ta et lite sjokkurs I aksjeprising, veldig enkelt, men det altså sånne prognoser som dette sånn, som folks analytikere som dette sitter og regner på hver dag, og som gjør at de vil kjøpe en aksje hvis de synes den litt for billig, og de vil selge den hvis de synes den litt for dyr og sånt. Men det I hovedsak den fremtidige forskjellen på inntekter og kostnader, det vil si den biten her sånn, det det vi kaller for fortjeneste profit. Det den biten der, og så skal det betales litt skatt og sånt, helst. Men det man sitter igjen med på toppen der, det det som aksjonærene lever av. Nå ser du at den jo, ja, det liksom den lille marginen på toppen der, som gjør aksjen interessant. Og så kan du se, ok, la oss si at gassprisene øker lite grann, 10-20% eller noe, som ikke så voldsomt mye, egentlig. Hva skjer med inntektene til Yara? Jo, de selger noe gjødsel, så det sannsynligvis ikke noen stor forandring I inntekter. Men kostnadene kan bli lite grann høyere. Så jeg sier lite grann høyere. Kanskje så mye. Okay, så kanskje det var pluss 3, ja, let's si 5. Så kostnadene øker med 5%. Det høres ut som en bagatell, ikke sant? Antar kostnadene øker 5%. Da vil man tro, ok, da burde kanskje aksjekursen justere seg litt grann ned. De får litt dyrere produksjon og så videre. Men det skulle ikke bli så stort utslag, kan man tro. Men se hva som skjer med fortjenesten. Den jo nesten halvert I forhold til hva den var her sånn. Så la oss si sånn bare ut fra bildet her sånn 40%. Så her ser du kanskje to ting. En ting at sannsynligvis vil gassprisene føre til at aksjekursen som avhenger av fortjenesten, den bør gå ned hvis man ser en klar økning I gasspriser. Men en annen ting at den kan gå utrolig mye mer ned enn man intuitivt ville tro. Fordi, nettopp fordi at selskapene lever av den her lille marginen her sånn, så betyr at en liten justering, la oss si 5% på kostnadssiden, det kan få veldig radikal betydning for fortjenesten her sånn. Helt klart, hvis marginen enda strammere,
som det ofte kan være. Her inntekter, her kostnader. Så ser du at det skal ikke mye endring til, hverken i inntekter, ned eller opp, for å gjøre fortjenesten, for å doble fortjenesten for eksempel. Så det en grunn til noe som forvirret meg før i tiden i hvert fall. Det var hvorfor er disse aksjekursene så utrolig variable. Plutselig kan selskapspris, eller aksjen på en et veldig solid selskap som Norsk Hydro, kan liksom halveres på kort tid. Og det virker litt sånn meningsløst, og plutselig har selskapet vært 40 milliarder, og så går det noen måneder, så har det vært 15-20 milliarder, så er det liksom borte 20 milliarder. Men det er jo verdsettelsen av den biten her sånn. Hvis prisen på aluminium skvises ned, så går Hydro, de får ikke gjort noe med kostnadene sine. De må liksom betale strømregningen, som temmelig drøy. Men på inntektssiden så er det veldig prissensitivt på det de selger. Og så kan vi bare se på Statoil. Her borte. Da skjønner dere hvordan det bildet ser ut. Inntekter. Kostnader. Før. Og så ser man en gassprisøkning. Så man lager seg en ny inntektsprognose som ligger litt høyere her sånn. Mens kostnadene til Statoil er i liten grad avhengig av gasspriser. Sånn at dette her blir en mulig prognose etter at man har sett en gassprisøkning. Nå ser du igjen at fortjenesten ja, så kanskje du, skal se, dette er inntekter, ja, kostnader. Kanskje inntektene øker med så mye som dette. Det kan se ut som det er sånn cirka 5% det også. Det virker litt bagatellmessig, 5% inntekt opp, ja vel, har det noe særlig å si? Ja, det har veldig mye å si, eller kan ha veldig mye å si, hvis marginen er litt stram her sånn. Så ser du igjen at fortjenesten er, la oss si, 30% høyere enn sånt. Så. Du ser jo hva som har skjedd med, hvis dere følger litt med på børsen, med oljeselskaper, spesielt olje, det som heter oljeservice, de som er supplybåter og borre selskaper og sånt nå. Som oljeprisen har droppet fra cirka 100 til 85 kroner eller noe sånt nå. Eller dollar da. Så er det flere av de selskapene som har mer enn halvert aksjekursen sin. Vi ser på Seadrill. Farstad Shipping. Og så videre. Så man skulle tro, eller sånn naivt, at ok, går det bra med 100 dollar, så går det vel bra med 85 dollar også, men det er absolutt ikke tilfelle. Mye av prosjektene og sånt nå, det er avhengig av at oljeprisen er kanskje over 90, for at det faktisk skal være lønnsomt. Så det er denne, hele tiden den her marginen her sånn, som er avgjørende for aksjekurser. Og ikke inntektene i seg selv. Inntektene er egentlig helt irrelevant, så lenge du ikke ser det i forhold til kostnaden. Ok. Så det var litt mer om aksjer enn om regresjonsanalyse og sånt, men det er jo ikke noe. Poenget her var blant annet at når Yaras aksjekurs
går opp, så vil det kanskje være en tendens til at Statoil går ned, og motsatt. Og det er ikke fordi at folk liksom, når Yara blir dyr, så vil de selge Statoil eller noe sånt. Det, ikke noe, det er ikke noe sammenheng direkte mellom disse aksjekursene. Men det er en underliggende variabel, som vi kaller for gasspris, som driver begge disse her to, og så driver de den ene opp og den andre ned. Og dermed blir de motsatt korrelert, uten at det er en årsak mellom disse to her. Dette er veldig typisk feil hvis dere leser noen reportasje eller sånne artikler om statistiske undersøkelser i medisin og sånt. Så finner man sammenheng mellom ditt og datt, og så kan man velge å fritt å tolke hva som er årsak og hva som er virkning da. Og ofte så er det ja, mer eller mindre feil, kan jeg si. Så dette her, hvis dere kikker litt nøye etter og tenker litt, så ser dere masse misbruk av at man blander en statistisk sammenheng med en årsakssammenheng. Så denne her var en fin en som var på i avisene for noen år siden. Sammenlignet folk som sov. Vi kan tenke oss en slags to-utvalgs T-test. Var det spurt hvor mye de sover? Jo, noen sov mindre enn 8 timer. Det var liksom gruppert på det. Og så var det noen som sov 8 timer eller mer. Og så hadde de funnet ut at det var liksom signifikante forskjeller på en del sånne helseindikatorer på disse to gruppene her. Sånn. Så de observerer en annen variabel som er sånn, jeg vet ikke, blodtrykk eller whatever. Forskjellige helseindikatorer. Og så fant man da, liksom, her var det bedre, stort sett. Bedre helse. Og dårligere helse. Og så var det svært oppslag, det var liksom forsiden i VG, sånne krigstyper. Kom deg opp om morgenen og bli friskere. Hvor da tolkningen helt klart var at det liksom var det om du sov mindre enn 8 timer eller mer enn 8 timer som var årsaken til eventuelle helseproblemer. Men det er vel sannsynligvis ikke noen god tolkning i dette tilfellet her, sånn. Det eneste man har funnet her er jo en korrelasjon eller en sammenheng med at i denne gruppen her sånn, så har man bedre skår på helseindikatorer og her litt dårligere. Men det er mer naturlig å tenke seg at kanskje de som har av andre ulike grunner dårligere helse trenger også mer søvn eller har også mulighet til å sove mer hvis de ikke er i jobb og så videre. Sånn at årsakene kanskje i større grad går den veien her. Den som ellers er frisk og rask, vil stort sett etter å sove til 7,5 timer, så begynner det liksom å bli greit å stå opp og sånn. Så det er i hvert fall ikke noen grunn ut fra den undersøkelsen til å påstå eller kunne hevde at den mengden av søvn som faktisk påvirker dette her sånn. Du finner en klar sammenheng, det er ikke noe tvil om, men hvilken vei årsak og virkning går, det sier egentlig ikke statistikken så mye om i sånne undersøkelser. Og da må man gjøre litt mer avanserte undersøkelser hvis man skal kunne si noe om det. Så det var en liten sånn tema. Vi har to typer sammenhenger.
fysisk. Orsak og virkning. Og disse to ikke det samme, selvfølgelig. Så det viktig å ha det skilt for oss. Og det vi gjør i statistikk 2, det har i sånn cirka 100% å gjøre med å se på statistiske sammenhenger. Og så kan man, noen ganger så det selvfølgelig også en årsak og virkning, men det kan vi ikke si bare med statistikk. Vi vet jo for eksempel nok så sikkert at hvis en ja, en 100 kvadratmeter og en 150 kvadratmeter leilighet, at den blir dyrere, så vil vi si at årsaken er at den andre, at årsaken er arealstørrelsen på en måte. Så der er det ikke så komplisert, men noen ganger så er det mer komplisert sånn som det. Ja. Skal vi se, ja. Kort om et annet tema. Dette har med en ja, ting som dere kan komme til å oppleve hvis dere jobber videre med regresjon. Så vi har ikke gjort noe stort nummer av det i dette kurset, og skal ikke gjøre det heller, men bare greit å vite om det. Vi ser på multiple regresjonsmodeller, da, hvor vi har flere x-variabler. Så finnes det et fenomen som heter multikollinearitet. Fint ord. I hvert fall langt ord. Det betyr at vi noen gang bruker x-variable som selv korrelert mellom hverandre. Så vi kan ha korrelasjon mellom x-variablene, og det veldig vanlig i for eksempel økonomiske data at du må bruke x-variable som har en viss korrelasjon. Så da får du selvfølgelig, du putter dette inn i Excel eller noe sånt, og får estimater på koeffisientene. Så kan man si at det problemet her sånn, det har ikke så mye å si for egentlig, hvis du skal bruke modellen din for prediksjoner. Men det har en alvorlig konsekvens fordi at det gir dårligere presisjon i estimat for koeffisienter. Så hvis en av disse for eksempel en kvadratmeterpris, så har vi lyst til å estimere den med mest mulig presisjon. Og så kan vi ta med en annen variabel her sånn. Ja, la oss se litt mer konkret. Vi ser på boligprisdataene fra Molde. Så prisen er altså y-variabelen. Areal kan være x1. Da dette en kvadratmeterpris. Og så kan vi velge om vi vil ha med variabelen som teller antall rom i tillegg. Så la oss kalle den for x2. Antall rom. Bare se hva som skjer da. Og det er klart at antall rom og kvadratmeterstørrelse, det vil være sterkt korrelert. Så har du 200 kvadratmeter, så det som regel ikke en toromsleilighet. Da det 5-6, kanskje. Og det 60 kvadratmeter, så det som regel ikke en femromsleilighet. Så dette er korrelert. Så hvis du kjører regresjon med denne modellen, med begge variabler, og så sammenligner det med modellen som bare har areal, så kan vi se noen likheter og noen sterke forskjeller.
Så la oss se på det. Det oppsummert her sånn. Vi tar med rom i modellen som en ekstra variabel, så får du ingen bedring i forklaringsstyrke. Ikke noe forverring heller. Så forklaringsstyrken er noenlunde det samme. Men vi skal se at du får mye mer usikkerhet i estimatet på denne kvadratmeterprisen. Så dette her blir en usignifikant x-variabel, og den fører egentlig bare til å forverre regresjonsanalysen. Så vi skal se på det. Så her er bare areal. Dette er liksom den første regresjonsmodellen vi kjørte i kurset, egentlig, og den vi har snakket veldig mye om. Det er sånn veldig gjennomsiktig og fint eksempel. Så her har du estimat 18,2 på kvadratmeterpris, det vil si 18,2000, eller 18200, modell 1. B lik 18,2. Og så hadde vi en feilmargin i det estimatet, og da husker vi at det er den som står i kolonnen her sånn, i den linja, som er 0,69. Denne her er jo den som er avgjørende for presisjon i estimatet. Så når vi skal lage et konfidensintervall, for eksempel, så er det en eller annen faktor ganger den standardavviket der sånn. Så røffelig, hvis vi sier ca. 95% konfidensintervall, det er da B pluss minus 2SB. Egentlig en sånn T-alfa halve, da, T0,025 der sånn. Men hvis vi sier 2, så er vi ganske nær. Og dette har Excel regnet ut for oss. Vi ser at det er en sterkt signifikant prediktor for prisen, og nedre og øvre grense, hvis vi skal anslå kvadratmeterprisen med et intervall, det er fra 16,8 til 19,6. Så det her blir cirka fra 16,8 til 19,6. Og så kan vi ta med oss en R-square, 0,97. Nei, 0,95. 0,947, det sier vi er 0,95. Og så sier vi at det vi kalte for S, altså prediksjonsfeilen. Eller, ja, den er her, ca. 110,000. Så 95% feilmarginer i prediksjon, det er altså 2S, ca. 220,000. På modell 2 som kommer nå, da har vi det samme, bare at vi tar med oss en variabel til. Som er antallet rom. Og ja, hva ser vi her nå? Her ser vi masse tull. Den variabelen rom her sånn, den blir ikke signifikant, fordi p-verdien her sånn er veldig høy. Antall rom, ikke signifikant. Hva ser vi mer? Jo, vi ser at prediksjonsstyrken er kanskje, ja, den er den samme, basically. Litt svakere S her sånn, og samme R-square. Så vi klarer ikke å lage noen bedre prediksjoner med denne modellen. Men det som er viktig her sånn, det er at estimatet, altså hvis vi ser på den da, SB, er nå dette her, 1,8.
Og den var 0,7 omtrent, så den mer enn dobbelt så stor med den nye modellen her. Og det har den ekle konsekvensen at når vi skal lage et konfidensintervall for kvadratmeterprisen med denne modellen her sånn, så får vi et mye større feilmargin. Så nå klarer vi egentlig bare med denne modellen å anslå fra 14,7 til 22 et eller annet sånt. 95% KI. Fra 14,7000 til 22,1. Så moralen i dette her er basically at korrelasjon kan forstyrre koeffisientestimater ganske mye. Og spesielt når du har en ikke-signifikant variabel, så er løsningen veldig enkelt. Den der romvariabelen, den skal ut av denne modellen. Så dette her er en mye bedre modell. På alle måter, egentlig. Ja, så her står vel cirka det jeg sa her. Og så kan vi ta med oss det lille tilleggsmomentet at hvis du tar vekk arealet og så bruker bare rom som prediktor, så blir selvfølgelig det en sterk prediktor for pris, fordi den fanger da i hovedsak inn også en del informasjon om størrelsen. Så det kan dere sjekke ut selv hvis dere vil. Prøv å lage en modell som forutsier pris ved hjelp av bare antall rom. Yes, så det var det vi sa om multikollinearitet. Så det er på en måte det fenomenet som gjør multiple regresjon en del mer komplisert enn vanlig enkel variabel regresjon. Yes, da tar vi en pause. Skal vi ta? Ja, vi tar 15 minutter, så får vi kula ned.